Da skal jeg få lov til å få noen opp på scenen her. Jeg jo den eldste gjengen her, selv om det ikke ser sånn ut etter hvert. Nei, det var tydelig. Jeg har fått med meg noen utrolig flotte talenter fra Hønefoss. På trommer, Anders Langseth. Og Sivert Storskogen. Han skal gjøre litt av hvert, synge blant annet. Og så Halvard Olsen Jesson. Vi skal servere dere litt forskjellige musikalske godbiter, håper vi. Vi skal starte med en Michael Bublé-låt som heter Everything. Thank you.